Det føles ut som jeg der jeg skal være. Jeg tror det bare den mestringsfølelsen. Hver gang jeg har en idé eller ser for meg et nytt triks, og så klarer jeg å realisere det. Den mestringsfølelsen, den få ting som slår oss. Jeg liker å se på verden som muligheter. Det er ofte de små tingene faktisk som gir meg veldig mye glede. Og det er da linket sammen med jonglering eller objektmanipulering. Isbjørn på boll. Har du sett? Isbjørn på boll. Det vil alltid være mange som ikke forstår seg på det du driver med, siden det finnes så mange hobbyer at det umulig for alle å vite hva alt Mens hvis artisten selv har, eller hvis jeg vet hvorfor jeg gjør det jeg driver på med, så vil den energien spre seg til dem som ser på, så de ikke tenker så mye på hvorfor gjør han det der? Men heller at det å kaste og ta imot balla riktig for han. Og hvis jeg klarer å ta bort fokuset fra hvorfor, så kan seeren bare nyte kunsten i stedet.